Kan du bare gå forbi sånn bare teste meg? Bindestrek. Hva det beste med hundene? Ja, det beste med Maja, jeg vet ikke, jeg tror kanskje det personligheten henne, så at ja. Hun ganske, skal si, livlig, men fortsatt er det sånn rolig greie. Og... At jeg alltid kan være med, og det er veldig gøy å ha hund, egentlig. Ja. Ja, skal vi se. Favorittraser. Nå er jo ikke golden-doodle en rase, så det kan jeg vel ikke akkurat si. Men ellers så synes jeg vel kanskje... Ja, ellers så synes jeg kanskje sånn Shetland sheepdogger og mange andre er veldig fine. Ellers så er det vel mange andre som er syke, da. Ja, det er veldig mye. Jeg synes spudler kan egentlig være veldig gulig. Og så Shetland sheepdogger og border-baller. Og så liker jeg veldig godt kærne her. Ja, det er jeg også. Ja. Fineste bilde, det kan vi kanskje vise. Ja, vi kan se om vi finner rett. Ja, vi kan se om vi finner rett. Det er litt vanskelig. Hvor ofte går dere tur sammen? Hver dag. Nesten i hvert fall en tur om dagen, tror jeg. Som regel. Akkurat. Som regel, når vi liksom, hvis vi begge tar hjemme sånn, så gjør vi vel det. Skal vi se. Hvem er den dominerende hunden? Det er Sara. Det er virkelig Sara. Hun er litt sånn hyper. Og Maja er veldig ikke-dominerende. Maja legger seg veldig fort ned, så det er helt klart Sara. Sara. Godt, rolig. Ok. Tispe ved sandhund. Tispe. Helt klart, det kan du vel si. Hvor handler dere til hundene? Jeg handler litt på Høgs og sånn. Høgs, og ellers var det sånne hundbutikker som vi kommer over litt forskjellige steder, egentlig. Så er den i Oskar. Og så hvis det er noen sånne der messer og ja, litt forskjellig. Ja, hvor, ja, familiehund vs. konkurransehund. Begge deler. Ja. Altså, det er, jeg synes det er greit å blande tingene, egentlig. Sånn, altså, å kunne bruke, altså, at den, hvis en hund både kan på en måte være en familiehund og en konkurransehund, så er jo hunden veldig fin, da, spør du meg. Nei, det. Ja, agility vs. lydighet. Agility kanskje på første, men egentlig begge. Ja, vi har veldig lyst til å prøve agility begge to. Vi skal jo starte på det, ja. Når i hvert fall Sara blir gammel nok. Men egentlig begge deler. Ja. Fordi det er jo veldig viktig å ha en lydig hund i agility også, da. Og vi driver jo ganske mye med lydighet og trener litt og sånt. Vi kan jo de gode resultatene enda. Ja. Vi har liksom ikke startet med det. Nei, ikke startet med det. Okay. Triks dere har lært. Okay, vi har lært veldig mange triks. Hvor kan Frida noen? Ok. Maja. Skal vi vise den, kanskje? Du kan vise den først. Okay. Jeg tror jeg har fått noe. Ja, sitt. Dekk. Rull rundt. High five, egentlig, men jeg ikke så god for det. Ja, high five! Lykke jente! Skal den... Fot! Riktig. Sara, spør ut med fisk. Sitte bamse. Bamse. Bra. Hva mer kan du nå? Jo, en kan. Fot? Nei, hva heter det da? Gi lov. Andre. Hva mer kan hun? Jo, du kan. Se her. Nei, her. Ja, hopp, oi. Se her.
går på å snurre rundt, og så kan den snurre. Ja, snurr! Ja, snurr! Bra! Hva mer kan hun da? Hun kan ganske mye av det. Jo. Flink jente. Sitt. Vent, se. Bra! Bra! Sitt. Hei, hei. Bra. Jeg lånt noen gode tur. Hopp, se. Bra. Hopp. Bra. Sitt. Sitt. Hei, hei. Labb venstre. Labb venstre. Bra. Labb høyre. Bra. Mist kubikkel bakken, så det går ikke sånn. Ja. Beste triks. Jeg vil si Sara sitt beste triks er kanskje hopp eller altså high five er ganske god på. Litt for god. Liksom hun gjør det kanskje litt for ofte, men egentlig ikke kan. Ja, Maja sitt sine. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Maja tigge. hun er veldig god på sitte bamse. Ja. Og så gi labb og bytte og sånn. Så har hun blitt ganske flink på slalom også. Og så sånn synes jeg det er litt kult med sånn fot, sånn at man bare skal ta frem foten. Viste jeg det? Ja. Sitt. Sitt. Nei, det var ikke. Jo, det var det. Ja. Ja. Sitt. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Beste film? Altså, mener de sånn film vi har laget, eller sånn film vi har sett? Jeg vet ikke. Jeg tror det er vi har laget. Ja, vi kan jo kanskje vise og få litt av en film, da. Kan vi ikke det? Jo. Ja, det kan vi. Hamburger, rød spølse. Hamburger. Fordi de er ikke så ekle. Brownies, rød spløtekake. Brownies. Fordi det er godt. Og blødkake er så godt. For... Blødkake er så godt, men det er så mektig at man blir litt kvalm. Skal vi se. Tenkte å gå på utstilling? Nei, fordi det er ikke en rase. Nei. Oh, kanskje med Maja. Det har vi kanskje tenkt til. Sikkert. Maja, min godte gale gris. Leser dere bloggen min? Ja, det gjør vi, Eva. Hver gang du blogger, som er ganske sjelden. Ja, ok. Halsbånd ved sele. Begge deler, egentlig. Vi bruker mest halsbånd. Det er litt, det er til forskjellig bruk, egentlig. Ja, når vi skal trene lydighet og sånn, så er det mest halsbånd, men... Hvis vi skal gå på, så tror jeg det kommer mer på linsa. Nei, jeg ser den ikke, men bare ja, ja. Men når vi skal trene, eller gå som tur, lange turer og sånn, så pleier vi ikke å se den. Så rann meg. Hvor ofte børser dere hundene? Ja, det gjør vi. Eller, Sara børster jeg i hvert fall hver dag. Eller tre ganger om dagen. Ja, Maja er det... ikke så ofte. Jeg vasker henne litt mer. Hvor ofte bader dere hundene? Jeg har øvet sånn innimellom. Ikke så veldig ofte, for da kan hun miste et sånt fettlag eller noe. Men vi gjør det sånn innimellom, spesielt når hun er veldig skitten. Maja. Ja. Anna er i uke eller noe. Ja. Og så er det spørsmål fra C-Pep. Ja. Hvilken rase er Sara? Ok, ja, da starter vi på... Hvorfor valgte dere akkurat denne hunden og hunderase? Som sagt, Sara er ingen rase. Men jeg valgte denne hundetypen da, den blandingen, fordi jeg synes det virker som en veldig fin familiehund, og en hund kunne passe min familie veldig godt, og det har den jo gjort nå i hvert fall. Så ja, da får vi se. Ja, Maja, det var på grunn av at mamma kjente veldig godt en dame som drev med et oppdrett av kærterer, og de sa at, ja, jeg tror kærterer passer veldig godt til din familie, så var vi så på Maja. Ja. Og så ble jeg bare så glad om at vi tok henne med hjem, og så fikk vi, eller vi visste ganske mye om rasen på forhånd da, siden vi hadde søkt noe på sånn, og kjente noen som hadde den fra før, og hun drev med det og sånn da. Og i hvert fall av det jeg mener da, så er ikke denne rasen like steri som folk skal til, eller i hvert fall ikke Maja, eller den er veldig lærevillig, ja.
Driver dere noen hundesport med hundene? La oss ha begge to har vi kanskje egentlig å starte på agility. Ja, og så driver vi jo på en måte litt med lydighet da, på en måte. Ja, vi driver jo sånn generell fritid, trening. Liksom. Ja. Og agility på fritiden og sånn. Men så var det da vi hentet meg her, for det var helt hjert. Altså, det var helt ekstremt. Ja, man vet, hunden, liksom. Man får hunden, så blir man veldig glad. Ja, da, herregud, da var jeg helt klart liksom til å sove noen. Mm. Men ellers så var det kanskje, vi badet med meg i sommer, det var så gøy. Ja, bading med hund, det ligger høyt. På morsomhetsskalaen. Jo, hvor gamle er dere? Vi, eller jeg blir 15. Jeg er 14. Og hun er 14, liksom. Så hun er på en måte ett år uten, yngre enn meg, i sånn klasser på en måte, men ikke ellers. Bare sånn. Jeg vet ikke, men sånn. Jo. Kjenner dere hverandre utenom bloggen? Nei. Vi har aldri sett hverandre før. Jo, vi gjør det. Ja, vi kjenner hverandre veldig godt, egentlig. Ja, eller foreldre, men vi er veldig gode venner også, så vi har vært venner hele tiden siden vi var veldig små. Og så, oi, det funket å være. Ja. Ja, hvor lenge har denne bloggen eksistert? Den har vel vært kanskje en eller to måneder. Sara! Jo. Jo, to måneder da. Ja. Ja, har dere andre interesser enn bare hund? Ja, vi driver veldig mye hest. Begge to egentlig. Vi rir masse. Ja. Det er vel det eneste. Hva betyr bloggen for dere? Det er jo... Det er på en måte sånn dagbok, kort og slett. Eller sånn, hva heter det? Sånn sted man samler minner og sånn da. Det er veldig fint å se tilbake på minnene, hva man gjorde for eksempel et år siden, da. Det er veldig gøy. Jeg har på en måte blogg på et.no også. Ja. Ja. Og så var det neste spørsmål fra Kjeltine. Ok, og så da, hva synes du om bloggen min på hest.no? Den synes jeg er veldig bra. Den er morsom å lese om deg, og Electric Angel, var det? Ja. Hva synes du? Åh, Electric Angel. Ja, og det er... Sønnen eller datteren, eller... Ja, Electric, det må jeg ha. Til fondinærer! Ja, vi tror det. Fordi han har så mange Electric. Han er mange, far til mange Electric. Ja. Vet du at du er dritgod til å lage headere? Jeg vet ikke hva du mener da, om du mener på hest.no eller ikke. Siden den vi har på hest.no har ikke vi laget selv. Det er som heter 1097 som har gjort for oss. Den var veldig fin. Tusen takk for det. Hva synes du om Cesar Millan? Han som altså har hundviskeren på TV Norge. Han, eller... Ja, eller vi har egentlig ikke sett så mye på han, hva fikk jeg? Men jeg vet ikke, han er vel grei. Ja, det virker jo som om han er så smart. Han virker jo. Hva er så gøy med hund? Det er vel kanskje å ha en venn for livet, da. Har dere god tålmodighet? Ja, jeg vil si jeg har ganske god tålmodighet på ting man trenger god tålmodighet. Men ting som er unødvendig trege, det blir jeg litt irritert over. Ja, det er vel det, egentlig. Altså, hvis man trenger lang tid og god tålmodighet for å for eksempel gjøre en hund trygg på noe, så har vi god tålmodighet på det, hvis du skjønner. Ja. Men sånn ellers er det vel ikke... Er dere ofte hypere? Ja. Sammen med meg, kanskje? Vi er ganske hypere. Jeg vet ikke. Ok, tusen takk for dere som stilte inn spørsmål. Det var veldig hyggelig. Hva sier vi? Ja, kom! Ja! Ah, blink igjen!